Helt innerst i skapet som står i et hjørne på loftet hjemme hos foreldrene mine, ligger det et par gamle militærstøvler. Store og tunge som de er, har jeg aldri brukt dem selv. Jeg prøvde dem en gang som ung, når de plutselig sto der på soverommet mitt, tomme og uten lisse. Det var en kald vintermorgen, samme morgen som den første snøen hadde lagt seg som et teppe over gata utenfor. Og det gikk opp for meg at samtidig som disse støvlene hadde dukket opp på soverommet mitt, og den første snøen hadde falt, var det noe annet som hadde forsvunnet. Men hva? Eller hvem? Jeg minnes så svagt en jente som hadde de samme støvlene. Et barn jeg lekte mye med. Hvis jeg lukker øynene, kan jeg så vidt huske langt, lyst hår som sto til alle kanter, og en spinkel kropp som så ut som den kunne lette fra jordas overflate, når som helst. Hadde det ikke vært for de tunge støvlene som var snørt så stramt rundt de tynne anklene hennes, er jeg sikker på at hun ville svevd til himmels og blitt borte for alltid. Det er i alle fall slik jeg husker henne. Noen ganger tviler jeg på hvor mye av det jeg husker som faktisk har skjedd. Det er noe som ikke helt stemmer. Det er så underlig når jeg tenker på henne. Hun hadde alltid på seg den samme nattskjorten, uansett årstid. Den var helt grønn, og nådde henne til de skubbsårdekte knærne. Den var så altfor stor til henne, som var så bitte liten. Og spesielt tjukk i stoffet var den heller ikke. I den, og bare den, dro vi ut i regnbyger og lekte i søledammer, og i snøbyger og bygde snømenn og hule. I den badet hun med meg om sommeren, der vi svømte rundt i en lagune og lekte havfrue. Og aldri ble den våt eller slitt. Hun dro meg med på ville eventyr i hagen. Vi kunne være apekatte i en jungel eller prinsesse på et slott. Alt vi ville, kunne hun lage til. Hun ventet på meg ute i skolegården, i friminuttene, men var sjeldent i timene. Bare av og til, når vi hadde gym og lekte tikken, eller når vi tegnet tegninger i kunst og håndverk. Da satt hun ved siden av meg og kom opp med alt det morsomme jeg kunne tegne. Eller jeg satt på ryggen hennes i gymsalen, og vi lot som vi var en due som fløy fra en stor ørn. Så besynderlig det er å minnes henne. Jeg klarer nesten ikke huske hvordan hun kom inn i livet mitt, eller hvordan hun ble borte. Jeg så henne mindre og mindre ettersom skoledagene ble lengre, og jeg ikke hadde tid til å leke hver ettermiddag lenger. Jeg satt med leksen i lange stunder på ettermiddagen. De siste gangene jeg kan minnes henne, så jeg henne bare halvveis i øyenkroken, mens hun valset rastløst rundt på gulvet ved siden av skrivebordet mitt. En morgen, en kald vinterdag, når snøen endelig hadde lagt seg for vinteren, sto skoene hennes igjen på rommet mitt, tomme og uten lisse.